Ny kamp, nytt tap. Hvordan oppleves den her? Nei, vi er veldig skuffet over at vi taper selvsagt, og at vi ikke klarer å score mål i dag heller. Men i dag har vi virkelig fortjent mål, synes jeg. Vi synes vi produserer mye sjanser etter hvert, og det er mye spill som ligner litt på det spillet Rosenborg skal ha i angrepsspillet også. Men vi får ikke en ballen til å gå i mål, og så er ikke vi solid nok til at vi... liksom at vi er kjempefornøyd, selvsagt ikke med spillet heller. Vi føler vi har litt lite kontroll i fasen av kampen med Ålesund, kommer til en del litt for enkelt. Målet er jo håpløst, vanskelig å vinne bortebane når vi slipper inn sånne mål. Men i sum så produserer vi nok til å fortjene mer enn null poeng i dag. Hvordan forklarer du det at vi er så lite på fra start på det i første gang? I første gang er det to i stolpen tidlig, og så er det målet, det kommer et par minutter ut i andre. Nei, jeg synes vi starter kampen litt sånn, vi ser litt usikre ut og blir litt lite resolutt. Det er klart at når banen nærmer seg egen 16 meter, så må vi må ta frem litt muskler, vi må inn og rydde opp, vi må være resolutt i de situasjonene der, og det heter vi litt usikre. Og vi får sprekke opp litt for lett helt i starten der, og så er jeg veldig fornøyd med at vi klarer å få mer og mer kontroll på det og spille på oss mer og mer kampstyrke utover i første omgang. Litt utgjort at vi ikke klarer å score, spesielt på sjansene som kommer utover andre omganger. Ja, jeg synes det må, altså det, jeg har ikke telling her, men jeg føler jo at banen danser på streken flere ganger, og jeg føler vi produserer ganske mye til vei på bortebane, men vi må både bli mer effektive i forhold til å få alle de farlige angrepene våre til å bli større muligheter, og vi må selvsagt omsette sjansene våre til mål. Lillestrøm neste, hva skal vi gjøre inn mot den kampen for å komme sterkt rustet dit? Jeg vil fortsette å jobbe med å få spillet til å sitte mer og mer. Vi må få på plass gode treningsuker, gode treningsukte hele veien. Utvikle spillerne i rollene sine, utvikle relasjonene sammen og fortsatt fokus på prestasjonsfremgang.